Seriøst? Du vet, jeg elsker rødt. Dessuten kan vi ha fisken din. Altså, vi holder på å synke her, da. Selg den på Letgo. Det så enkelt. Bare knipser et bilde. Poster det. Ja. Мне нравится холодильник. I like fridge. Cold. You have fish. No fish. Knips, post, chat og selg. Det på tide å let go.